Hallo alle sammen, og velkommen til denne videoen hvor jeg skal snakke litt mer om regresjon og ikke minst del 3 av arbeidskrav, for jeg har skjønt at det er en del av dere som er litt usikre på det, og ikke minst også gjerne vil ha litt mer, på en måte, litt mer forklaring på hvordan dere fortolker regresjon og hvordan dere skal sette det inn i tabellen, og ikke minst i det hele tatt. Og så er det en del av dere som begynner å bli skikkelig gode i regresjon, så kanskje for å passe på at dere har fått en måte for dere å være sikre på at dere har gjort ting riktig, og kanskje utforske litt mer. Jeg vil bare si en ting. Skal vi se. Jeg har tatt og lagd en sånn, jeg skal putte alt dette ut på Canvas, og så har jeg lagd en sånn oversikt, for det første har jeg lagd en sånn oversikt, regresjonsmodell, resultater, basert på mitt eksempel. Så det første jeg har gjort er at jeg har tatt min avhengig variabel, og så har jeg sagt, ok, jeg har, ikke sant, den første, og det skal jeg gjøre nå, den første bivariate regresjonsanalysen skal jeg bruke status hash som avhengig variabel, men jeg bruker da den snudde status hash som avhengig variabel, for at jeg er opptatt av å se på de som sier at det øker statusen din mye å røyke hasj. Og så har jeg for meg selv da satt opp at 1 tilsvarer lav verdi, lavest verdi, tilsvarer svaret reduserer statusen mye, mens 5 betyr at det øker statusen mye. Og i denne, i tabell 3.2, altså i siste oppgaven, så kjører jeg en stegvis regresjonsanalyse med status, med indeks status rus som avhengig variabel. Og det betyr da at jeg slår sammen status hasj og snudd, og status full snudd, som også da har samme, i og med at jeg snur status full, og det er å drikke seg full, hva slags status står for det, så får du den samme skalaretning. En del av dere har lurt på, må jeg lage en sånn sumvariabel? Nei, eller en sånn indeks? Nei, dere må ikke det. Det er kun jeg gjort for å vise de av dere som har lyst til å prøve å lage en indeksvariabel, hvordan dere gjør det, den omkodinga. Og så har jeg også, bare si det, så har jeg også for de ulike uavhengige variablene satt opp mine 5 uavhengige variabler, kjønn, alder, krangler med foreldrene, her egentlig går på forhold til foreldrene, trives på skolen, passer inn blant elevene, og hva som er lavest verdi og hva som er høyest verdi. For som jeg har vært veldig tydelig på, for å kunne fortolke koeffisientene her nede som jeg har satt inn i tabell 3.1 og tabell 3.2, som da er disse to tabellene som dere finner i mål for arbeidskravet, så må jeg vite hva som er verdiene. Og bare også si det, noen av dere har reagert på at under uavhengig variabel dummy for eksempel, så står det xxxx og xxx her. Det betyr rett og slett bare at altså, den tabellen her må dere tilpasse slik at den passer deres modell. Så her var bare ment med at hvis det kan hende at noen av dere vil ha til flere dummy variabler for eksempel. Det er ikke noe sånn at det er som skrevet i stein at sånn skal det se ut. Dere må bare tilpasse denne tabellen slik dere finner for godt, og slik jeg har gjort her. Skal jeg vise dere hvordan dere fyller ut det etterpå. Men jeg vil bare også si at hvis det er noen av dere som har lyst til at jeg hjelper dere med, eller at dere vil ha lyst til at vi skal fortolke modellen dere har kjørt sammen, så vil jeg veldig gjerne gjøre det, for jeg har kun ett eksempel. Og jeg kan sikkert finne på flere eksempler, men det hadde vært mye bedre om jeg kan få ta utgangspunkt i deres modeller og fortolke de på forelesning, men også lage en video ut av det. Så for de av dere som har lyst til å få deres modeller fortolket av meg, det betyr altså tabell 3.1 og tabell 3.2, altså resultatene der, så sender dere meg tilsvarende informasjon, sånn som jeg har satt opp her. Hva er spørsmålet eller spørsmålene som inngår i den avhengige variabelen deres, og hvordan er disse målt? Men som sagt, det holder med å ha én, altså. Det er helt, helt fint med én. Så trenger ikke å lage en sånn sum. Og så gjør dere det samme for de uavhengige variablene. Hva er lavest verdi, hva er høyest verdi, og hva heter de? Kortnavnene. Det er det jeg har her da, kortnavnet, sånn som det finnes i SPSS. Og så putter dere inn resultatene i tabellen, og så tilpasser dere den tabellen slik at den faktisk ser, altså, passer med modellen deres. Så skriver dere på navn på meg, navnet på den, og så sender dere den til meg på e-post, og så skal jeg ta og
ta den med på forelesning, eller så skal jeg lage forelesning, forberede forelesningen på torsdag basert på det dere sender inn. Men da må jeg ha det innen onsdag klokka 3. Så jeg får kvelden verdt. Altså, det er seinest, helst før. Det er førstemann til mølla. Hvis det kommer veldig mange, så velger jeg ut noen. Tar jeg de første, men som kommer først. Men som sagt, jeg må i hvert fall ha det senest innen onsdag klokka 3. Så jeg har litt tid på meg til å forberede til torsdag morgen. Men ja, jeg kommer uansett til å raske gjennom de jeg får, og lage en video av alle sammen. Det skal jeg love. Så hvis dere har lyst til det, så putt inn disse verdiene, og så skal jeg fortolke. Men da trenger jeg som sagt disse opplysningene for å ha muligheten til det. Men dette skal jeg da legge ut i Canvas. Det jeg også har gjort, er at, ja, jeg har som sagt, dette mitt eksempel og mine resultater, men det jeg også har gjort, er at jeg rett og slett har tatt og lagd en syntaks hvor jeg sier først at jeg kjører bioregresjonsanalyse, hvor jeg gjør omkodingene, og hvor jeg kjører den multiple regresjonsanalysen. Denne skal jeg også legge ut i Canvas, sånn at dere kan kjøre, faktisk, dere kan ta den her på ungdatasettet, hvis det er det, ungdata, hvis det er det dere kjører på, og replisere, altså gjenta akkurat de samme analysene, og få de eksakt samme resultatene. Så hva er det jeg gjør først? Jo, jeg tar og så snur skalaen, altså vi skal kjøre bioregresjonsanalyse, og så snur jeg skalaen på status hasj, som er avhengig variabel i den bioregresjonsanalysen. Det er som sagt fordi jeg vil se på de som sier at det gir økt status og rek hasj. Dere trenger ikke å snu skalaen på status hasj, hvis, eller se på den avhengig variabelen dere har, så fremt retningen på den er intuitiv. Men i dette tilfellet her så blir det veldig vanskelig å fortolke resultatene ved at høy verdi, altså tallverdien 5, tilsvarer at det reduserer statusen din mye. Det blir på en måte, det blir veldig vanskelig å få det rundt. Så da tar jeg en recode på den. Og det dere, hvis dere skal ta en recode i klikk og limen din, så er det som sagt å gå på transform og recode into different variables. Og så kjøre den her. Men det viste jeg dere i forrige film, så det trenger jeg ikke å gjøre nå igjen. Og dere kan jo bare bruke denne. Dere kan bare bruke syntaksen min og faktisk bare kopiere den her, og så endre verdiene ved å skrive endre inn her, før inn her. Og endre navn selvfølgelig. Så funker det helt suverent. Så det trenger ikke å gå inn i klikk og limen din. Ok, så kjører jeg den, og så får jeg beskjed. SPC sier mye rart, men han sier recode, eller han er Lund, sier recode status 4, slik og sånn, og det er god stemning. Og så kan jeg da sjekke om omkodingen blir riktig, tar utgangspunkt i den gamle variabelen og den nye, og så ser jeg, ok, hva skjedde da? Jo, å røyke hasj, statusen der, de som sier at statusen øker mye, det hadde 190, det var 197 som sa det, altså de hadde verdien 1, og det vet jeg at det er 1, fordi at man kan gå i datasettet og se at status 1 i den opprinnelige, så status 3, status 4 mine, så er 1, øker statusen mye. Så jeg vet det, men det vet jeg liksom per se, så jeg trenger ikke å gå og sjekke det, men jeg vet at 1 er på den opprinnelige, øker statusen mye, og 5 minker statusen mye, det vet jeg. Så i resultatene, ok, de som hadde 1 på den opprinnelige, de har da fått 5 på den snudde. De som hadde 2 på den opprinnelige, de har fått 4 på den snudde, og så videre. Så jeg har snudd skalaen. Så det er altså nå status hasj snudd, se på de som sier at det gir økt status og røyk hasj. Ok, ja, men den er fin. Så kjører jeg en analyse hvor jeg har da status hasj snudd som avhengig variabel, og alder klasse som uavhengig variabel. Og jeg vet da fra før at det går fra 8., 9., 10. til 1., 2., 3. gym. Så det går, det er 6 årskull da, som jeg ser på. Og så får jeg resultatene her.
først kjører ut en sånn der variabler som har kommet inn, det ikke så veldig interessant. Så får jeg en model summary, da fortolker jeg adjusted R square, altså justert area an. Og den sier at alder eller klasse forklarer 4% av variasjonen i status hash. Og hvor putter jeg den inn? Jo, den putter jeg da inn her sånn, ikke sant? Det sånn. Putter den i R2 inn der sånn. Så den skal puttes inn der. Og så kjører den nå, det ikke så veldig interessant. Den hopper jeg glatt over. Og så kommer jeg til regresjonstabellen. Og her har jeg da, får jeg konstanten på 1,35. Den putter jeg jo da inn her sånn, ikke sant? Hvor det står konstant. Og så putter jeg inn standard, eller standardfeilen der sånn. Den får du der. Så putter jeg den der. Hva sier egentlig konstanten? Jo, det er jo da, ikke sant? Det er jo gjennomsnittet på min avhengig variabel status hash, for de som har null, verdi null på uavhengig variabel. Men jeg har ikke kodet om alder eller klasse sånn at den går fra 0 til 6, den går fra 1 til 6, så sånn sett så kan ikke konstanten fortolkes substansielt i dette tilfellet. Så den kan ikke tolkes som gjennomsnittet på, altså hvis jeg hadde kodet om 8. trinn til 0, 9. til 1 og så videre, så kunne jeg tolka konstanten som gjennomsnittet på status hash for de som går i 8. klasse. Men det kan jeg ikke, fordi at jeg har ikke koda klasse eller alder da. Så ok, den lar vi ligge. Men jeg kan tolke den her, og det betyr rett og slett at og status hash er som, ikke sant, som vi, eller snudd hash, den går fra 1 reduserer statusen mye til 5 øker statusen mye, så den altså beregnet i skala enheter. Så når jeg går 1 opp på alder eller klasse, jeg går fra 8. trinn til 9. trinn, så øker status hash, eller min avhengig variabel, med 0,137 skalaenheter, for et punktum foran der. Så den øker med 0,137 skalaenheter. Hvilket betyr at de eldre mener at det øker statusen mer enn de yngre og røyke hash. Enkelt og greit, og den kan jeg så absolutt generalisere, for den er supersignifikant. Den er signifikant, kan være 99,9999% sikker på at den er signifikant. Og det, hvordan finner jeg det? Jo, det finner jeg til å gå hit. Ikke sant? Den er signifikant. Eller, sorry, der, signifikant. Den er signifikant. Så det er rett og slett hvordan jeg har fylt ut den tabellen. Der har du fått alle tallene. For første modell, den får dere der, og dere får den der. Og så er det den her stegvis regresjonsanalyse med indeks status rus som avhengig variabel. Og da har jeg rett og slett jeg tatt og, men før jeg gjør det da, så jeg skal følge helt sånn arbeidskravet sånn at med omkoding og sånn riktig, så omkoder jeg først kjønn til dummy før regresjonsanalysen. Så da tar jeg recode kjønn, gutter er 1 og jenter er 2, så da setter jeg gutter til 0 og jenter til 1. Og så kaller jeg det en dummy kjønn. God stemning, skal vi se. Da får jeg beskjed om at det er SPSS, at det er helt i orden. Dere kan selvfølgelig også da kjøre en frekvens mot den opprinnelige kjønnen for å sjekke at omkodingen blir riktig, så du er helt sikker. Og så skal jeg snu skala for status full. Da har jeg rett og slett bare tatt og kopiert denne, for jeg vet at den går samme skala, ikke sant? Den går fra 1 til 5 denne også, men på den opprinnelige så var det rett og slett at høy verdi var at det reduserte statusen din mye. Jeg er opptatt av, fordi de som sier at det øker statusen din mye, for jeg er opptatt av hvem er det som sier at du får økt status av å drive med rus da, eller ruse deg. Så da har jeg rett og slett snudd den. Så bare tar jeg og kjører den. Og så får jeg beskjed at det funker jo helt fint. Og så kan jeg ta og sjekke da igjen. Og da vet jeg at øker statusen mye er 1. Jeg vet at minker statusen mye er 5. Det kan jeg gå tilbake i datasettet og se på. Men det kommer jeg ikke til å gjøre nå. Men det vet jeg da. Så, og da vet jeg også at, ikke sant, at de som hadde 1 på den opprinnelige, de har nå fått 5 på den
nye. Så altså de som sier at det øker statusen mye, de har høy verdi her. Mens de som sier at det minker statusen mye, har lav verdi. Så jeg er opptatt av å se på de som sier at det øker statusen din mye å ruse deg da. Og så slår jeg sammen disse to. Lager en sånn sumvariabel, en indeks for status hasj snudd og status full snudd ved å gjøre en sånn compute. Det kan dere da gjøre ved å gå på, på transform og compute øverst der. Compute, skal dere si navnet på variabelen, så skal dere putte inn hva dere vil legge sammen og så dele på. Så jeg har tatt status hasj snudd pluss status full snudd delt på 2. For at det to indikatorer. Hvis jeg hadde flere, så måtte jeg delt på flere. Så kjører jeg den. Og det funker helt fint. Bare si det at hvis dere kjører en frekvens på den der, så vil den fortsatt gå fra 1 til 5, men du vil jo få en mye mer findel skala, for at det et gjennomsnitt, så du vil få noen som har fått verdien 1,5 for eksempel, og så videre og så videre. Så den vil gå mellom 1 og 5, men det vil være flere verdier mellom der, da, for du vil få decimaler. Og så kjører jeg da den multiple regresjonsanalysen etter det, hvor jeg da har laget tre modeller, hvor jeg har status RU som avhengig av variabel, så tar jeg først en klasse i første modell, så bygger jeg et første modell med foreldre 7, da må jeg ha med klasse fortsatt, det om de krangler mye med foreldrene sine eller ikke, og så er det bygget ut den med om de trives på skolen, om de passer inn blant elevene, og den vi får kjenne. Så kjører jeg ut resultatene for den, og da får jeg rett og slett her, først får jeg da, ikke sant, adjusted R-square, altså forklart variasjon, og den putter jeg da inn her, ikke sant, nede her, så putter jeg en 11,6, så klasse forklarer 11,6% av variasjonen i status rus. Den andre modellen forklarer 14,9, og det jo da om man klasse pluss om man krangler med foreldrene sine. Og så den forklarer siste modellen 17%, som da alder, krangler med foreldrene, trives på skolen, passer inn blant elevene og kjenn. Ok. Så jeg hopper jeg fint forbi den overvann, og så ser jeg hva jeg har gjort. Jo, jeg har puttet i modellen 1, så jeg har puttet inn konstanten, den der har jeg puttet inn der. Klassetrinn har jeg puttet inn der, og standardfeil har jeg puttet inn der. Og den er signifikant, ikke sant? Den er signifikant, så den der får, og den er veldig signifikant, så da får du 3 stjerner. Ok, så hva betyr dette? Jo, igjen, konstanten, så må det være en null, må være en substansiell verdi på uavhengig variabel. Det den ikke, så vi kan ikke fortolke konstanten. Da måtte jeg kode av alder til begynn på null, men en begynn på 1 for 8. klasse. Så hva betyr dette? Jo, når man går en skalahenhet opp på klasse, går fra 8. til 9. trinn, så øker verdien på indeks status rus med 0,227 skalaenheter. Så det betyr rett og slett at de eldre mener at du får høyere status av å ruse deg enn de yngre. Så det en aldersforskjell. Ok, så det fortolkningen av den. Det øker da, og ikke sant, igjen, denne her, i og med at jeg har slått sammen to skalaer, sånn, så blir det her å forbli disse koeffisientene å fortolke som økning i skalaenheter. Og så det modell 2. Samme fortolkning av alder der. Den har gått litt opp faktisk, uten at det liksom noe sånn veldig dramatisk. Det ikke sikkert en signifikant økning, men likevel, den signifikant da. Men det som interessant her er krangler med foreldre. Og den da negativ. Den altså den, og den finner jeg jo da her, ikke sant? Den verdien der, så standardfeilen der, og den signifikant. Den negativ, så det betyr at når man går opp og krangler med foreldrene, det kan jeg se her,
Ja, den også morsom i skalaenheter. Så når det går én skalaenhet opp på krangler med foreldrene, så synker indeks status rus med 0,209 skalaenheter kontrollert for alder. Vi sier kontrollert for når vi har inkludert den i modellen, for da har vi på en måte holdt da tar vi hensyn til alder i modellen når den er inkludert. Så dette er verdien av å krangle med foreldrene, eller dette er kvotienten for denne, eller resultat for denne variabelen, kontrollert for klasse. Det samme, ikke sant? Dette er kvotienten for klasse, kontrollert for om man krangler med foreldrene sine eller ikke. Hvordan fortolker vi denne? Jo, i og med at passer svært dårlig, har ført inn det der, er høy verdi, så betyr det med andre ord at de som sier at det passer svært dårlig at de krangler ofte med foreldrene sine, de mener det at det å ruse seg gir deg mindre status. Okay? Så med andre ord, de som har et bedre forhold til foreldrene sine, de ruser seg mindre. Eller syns ikke det er så kult, da. Så godt forhold til foreldrene ruser seg mindre. Skulle vi fortolka konstanten her, så måtte null vært en substansielt verdi på begge disse to variablene. Det er den ikke, så vi kan ikke fortolke konstanten i dette tilfellet. Og så kommer vi til modell 2. Tre, mener jeg. Og her er da punkt her er det, har vi da både alder, eller klasse, krangler med foreldrene, trives på skolen, passer inn blant elevene, og kjønn. Så, ikke sant? Jeg har putta inn den, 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 og jeg har putta inn dem i kjønn. Og så har vi da standardfeilen, eller feilen nedover her sånn. Og så har jeg sett på om det er signifikant eller ikke. Og her er det faktisk en variabel som ikke er signifikant, det er jo passer inn blant elevene. Den er ikke signifikant. La oss fortolke disse. Ok, dette er da betydningen av kjønn. Nei, alder, mener jeg. Alder eller klasse. Kontrollert for om man krangler med foreldrene, trives på skolen, passer inn blant elevene, og hvilket kjønn man har. Når vi sier kontrollert for, ikke sant, så kan det hende det at det kan hende det at at de eldre elevene si at vi hadde sett at denne her hadde gått ned, da. Nå går den jo ikke ned, men hadde den gått kraftig ned, så kan det være for at det er ikke alder i seg sjøl som forklarer hvordan man vektlegger statusen av å ruse seg, men det er rett og slett for at de eldre elevene krangler med foreldrene sine, eller trives dårligere på skolen. Så det er noe systematisk som kjennetegner de eldre elevene, f.eks. Det kunne vi tenkt oss. Det er derfor når vi kontrollerer for, så tar vi hensyn til andre forhold. Det er det som er det sentrale. Vi tar med andre forhold inn i bildet for å få et mer sånn fullstendig bilde. Og derfor sier vi at vi kontrollerer for, eller vi tar hensyn, det er det samme som å si, vi tar hensyn til at også andre forhold kan virke inn på det fenomenet vi ønsker å studere. Så, ikke sant? Igjen her går man én opp på alder eller klasse, så øker da avhengig variabel med 0,227 skalaenheter. Går man én opp på krangler med foreldrene, altså det passer dårlig at de krangler, de gjør ikke det så mye, så synker avhengig variabel med 0,117 skalaenheter. Og her ser dere at koeffisienten går faktisk en del ned. Går fra punkt minus punkt 209 til minus punkt 177. Det betyr nok at disse som krangler med foreldrene, det er kanskje ikke at de krangler, bare at de krangler med foreldrene, men det kan hende at de mistrives på skolen. For det å være uenig om at du trives på skolen, er høy verdi på trives på skolen, så det betyr at høy verdi på denne betyr at de mistrives på skolen. Så det kan hende at det er ikke bare at de krangler med foreldrene, men det er rett og slett at disse som krangler med foreldrene, også mistrives på skolen. Så det å mistrives på skolen er en del av bildet, ikke bare at de krangler med foreldrene. Ikke sant? Så det er derfor vi kontrollerer for, vi tar høyde for eller hensyn til andre forhold som virker inn, da. Og dette er en fortolkning.
Ok, så det er det vi så, og det betyr at de som, når vi går én opp på trives på skolen, som betyr at man går i retning av at man mistrives, for at det er helt uenig i høy verdi, så øker verdien på avhengig variabel med punkt 189 skalaenheter, hvilket betyr at de som mistrives på skolen og sier at det er de helt enig i, de mener også i økt større grad enn de som trives på skolen at det gir økt status å ruse seg. Og så har vi denne her, som ikke er signifikant. Så det å passe inn blant elevene, det har ikke noe å si for status. Rusen er ikke signifikant, så den kan ikke generaliseres. Dette er på en måte en veldig liten koeffisient da. Så denne her den er ikke signifikant, så den kan vi bare si at det ikke er signifikant, og derfor ikke har betydning, så vi hopper over den. Og så er det da kjønn, og da har jeg skrevet inn ref gutt. Det betyr at gutt er referansekategorien, så gutt er lav verdi. Dette er forskjellen på gutter og jenter på indeks status rus. Så når vi går fra 0 gutter til å se på 1 jenter, så reduseres, altså vi går én skalaenhet opp på den uavhengige variabelen, som er å gå fra 0 gutter til 1 jenter, så reduseres avhengig variabel med punkt 128 skalaenheter. Kontrollert for hvor mye man, om man, for at man føler man passer inn, trives på skolen, krangler med foreldrene og hvilken alder man har. Ikke sant? Så det er fortolkningen av det. Og den forklarer 17% av variasjonen i modellen. Så ok, da har jeg gjort det. Hvis dere fyller inn de samme resultatene, eller enda bedre, dere tar og ikke den der. Hvis dere tar og bruker den her input, fortolkning, regresjon, og putter på navnet deres og sånn, og putter inn disse resultatene, så kan vi fortolke sammen. Og jeg trenger da disse resultatene, ikke sant? For at det er vanskelig å ta på stående fot hvordan dere har gjort det. Så hvis dere vil at jeg skal fortolke deres regresjonsmodell og resultatene, og dere skal få hjelp til det, så må dere gi meg denne informasjonen, og senest innen onsdag ettermiddag. Og jeg, som sagt, legger ut også syntaksen min, sånn at dere kan replisere analysene mine. Supert. Jeg håper jeg ga dere litt mer kjøtt på beinet når det kommer til regresjon og del 3 arbeidskravet.